Jeg forstår at det kjipt, liksom, men hei, kom igjen da. Payback is a bitch. Triana? Ja? Det tiende sesong. Det det, ass. Det blir jo bare bedre og bedre for hvert år. Og så må man jo dra litt ekstra på når det jubileumssesong. Så jeg tror det kommer til å bli kjempebra. Jeg gleder meg veldig. Kommer du på et spesielt øyeblikk som du på en måte husker ekstra godt? Det veldig mange, men jeg tror nok når Christian René og Tina tråkket over streken samtidig. Ja. Det kommer jeg nok til å ta med meg videre. Det var en heftig og intens seremoni. Mm. Ja. Christian, hvorfor tråkket du over streken? For at hun begynte å tråkke over streken. Jeg hadde ikke tenkt å tråkke over den streken i det hele tatt. Men hva med finalen og sånn da? Hvilken av de har på en måte vært mest nervøs? Når Vidar Lill slapp kula, kanskje? Ja. Den finalen med Aurora var ganske Ja, er du gal? Herregud, absolutt. Det var ganske Hele den sesongen var jo fantastisk. Ja, ja. Classy Girls var jo vel noen av favorittene mine som har vært her inne, tror jeg. Cross-sykling til Abi, den må han se lenge. Payback is a bitch. Du har jo også brytt inn når det har på en måte vært veldig ufin oppførsel. Skal det mye til før du på en måte setter foten ned? Man skal jo helst ikke blande seg for mye inn i realityen eller i det som skjer. Det er jo et spill, og det er klart at de blir uvenner, men det kommer jo til et punkt der hvor ting ikke er greit lenger. Ja. Hvis folk er slemme mot hverandre og direkte ufine, så synes jeg man må kunne sette ned foten og si fra at dette går ikke. Mm. Det er ikke noe jeg vil ta del av. Nei. Så da må jeg få si fra. Ikke sant? Men det har vel skjedd en gang hvor du på en måte vinner? Det har skjedd en gang når jeg gikk virkelig inn, og så var det vel en gang når jeg sa ifra under finalen ja. Med Aurora ja. Og Anne-Marielle. For jeg synes de fikk veldig mye ufortjent dritt. Mm. For de gjorde jo egentlig ikke noe gærent. Nei, ikke sant? Det var to veldig kule jenter som bare var litt utenfor. Ja. Og da fortjener man jo enda mer å vinne, synes jeg. Når man liksom har kommet seg dit alene uten noe særlig støtte fra resten av gruppa. Ikke sant? Labi, du tar ikke det her så bra. Nei, fy faen, det klikker for meg. Ja, men hvorfor det? Nei, først og fremst så Nico fortjente så jævlig mye bedre. Han har spilt et ærlig spill, og ser hvor fake den bitchen er. Ikke, han er jo ikke ærlig. Hei, slapp av litt igjen da. Han har sendt meg hjem. Hva er det hun har gjort for noe? Nei, hun har spilt et skittent spill. Han kastet jo kula, de kastet den helt samtidig. Ja, vi måtte avgjøre det her med å se gjennom filmen, fordi det var så likt. Hvorfor er hun en dårligere person enn han, når de kaster kula samtidig? Jeg forstår ikke hva problemet her er. Jeg forstår at dere har hatt deres fight inne på hotellet. Men nå har folk skværet opp. De står her i en test overfor hverandre. Han mot henne. Ikke de to mot dere. De slipper kulene. Helt likt. Begge to. Det er fair. Det var liksom så mye om å gjøre. Jeg forstår at det kjipt, liksom, men hei, kom igjen da. Men det skal også litt ekstra til da, for at du på en måte... Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke mitt spill på en måte. Nei. Jeg er programleder. Jeg skal være der og... Og forteller de hva som skjer, og kommer med reglene, og guider gjennom seremonien og sånn. Men jeg skal jo ikke blande meg inn i det som skjer, og alt som utspiller seg. Mm. Men hvis ting går helt ut av kontroll, liksom, så må man jo si fra. Ja. Det er ikke alltid de skjønner selv heller. Og det kan jeg forstå, for det blir jo som en sånn lite lukka... Altså, de er inne i denne boblen, så jeg tror ikke alltid man helt forstår hva det er man egentlig gjør. De vil jo ikke heller... egentlig være kjipe. Nei. Jeg tror hvis de kommer hjem og ser dette på TV selv og tenker sånn, åh shit, var det egentlig så ille? Mm. Det er ikke noe hyggelig for noen. Nei. Så da er det greit å komme inn og si at du, nå tror jeg kanskje du må prøve å puste litt og tenke litt grann over hva det egentlig er du sier.